12. desember. Og i dag skal vi snakke om hyrdene. Det må ha vært fantastisk å være hyrde på marken når denne store begivenheten skal skje. Tenk dere at det er ute på marken, det er litt kaldt. De har laget bål, og de sitter der og tjener som vanlig sine sauer. Gjeterne er nok ikke høyest på rangstigen, men så skjer det noe helt spesielt. Hele himmelen åpner seg. Det kommer engler som forteller at det er født en frelser i Davids by. De blir stumme, og engelen sier «frykt ikke». Og så får de et tegn. Det er den siste profetien som nå kommer. Og det tar ikke lengre enn de skrittene tar fra disse gjeterne går inn til byen, før profetien åpenbarer seg. For tegnet de får, det er at de skal finne et barn svøpt liggende i en krybbe. Det er det første tegnet på Messias og hans komme. Her er altså avstanden mellom profetien og oppfyllelsen så liten. Og i Det gamle testamentet finnes det 600 profetier. 200 av dem dreier seg om Jesu fødsel. Og de fleste av dem er oppfylt. Men her kommer den siste profetien. Det er gjeterne, de som er lavest på rangstigen, som først får vite hvordan de skal finne Messias. Og de løper inn og finner han slik englene har sagt. Og det er bare 12 dager igjen til Jesus skal fødes.